Vi går gjennom alle sesongene av Lab Rats på 60 sekunder. Sjekk hva som skjer i den første sesongen. Leo og moren hans flytter inn med Donald Davenport. Vi skjønner, dere har blitt gift. Og Leo blir overrasket over å oppdage at han har tre bioniske stesøsken som bor i et hemmelig laboratorium under huset. De blir raskt venner. Hei, dere kan jo bli med meg på skolen. Og han sniker dem ut av huset for deres første møte med frihet. Tenk at vi faktisk er på en skole. De hjelper ham med å bli den kuleste fyren på skolen med sine spesialkrefter. Ja, det var lite feil da. Bree har superfart, Chase er supersmart, og Adam er supersterk. Men når de bioniske kreftene slår feil, blir ting raskt kaotisk. Whoops. De ble venner med den nye gutten Marcus. Hei, jeg er Marcus. Starter et band, og Marcus tilbringer helgen i Davenport-huset. Lab Rats-gjengen må reise på en nødreise til verdensrommet for å redde Donalds satellitt fra en meteor. Og de mister nesten Adam. Mens de er borte, infiltrerer Marcus labben. Marcus! Og kanskje er han ikke en så god venn allikevel. Vi har dem akkurat der vi vil. Se Lab Rats på Disney Channel.